dere komme opp sammen, eller tar dere... Det kan vi godt. Ja. Det hørte ut som jeg var på. Ja. Hei alle sammen. Som dere jo sikkert vet, og kanskje har vært innom før i dag, så tok Avfall Norge tidlig i 2018 et initiativ for å etablere en bransjenorm for dokumentasjon av produksjon, klimanytte og bærekraft for norsk biogass. Det gjorde vi sammen med Bondelaget, Norsk Vann, Norsk Gassforum og Energigass Norge. Og i fjor høst så ble arbeidet med å utvikle bransjenormen igangsatt, finansiert av Avfall Norge sine medlemmer og Biogass Oslofjord. Mens oppdraget med selve modellen ble gitt til Carbon Limits, som har utviklet den basert på EUs bærekraftskriterier. Miljødirektoratet har også vært involvert i prosessen, og rett før ferien i år så ble bransjenormen lansert her hos direktoratet. Men selv om biogass er et kinderegg i sirkulærøkonomien, og modellen skal bidra til å synliggjøre dette, så ble ikke bransjens sommerferie brukt til å dykke ned i materien og dytte tall inn i modellen. Så de av dere som trenger hjelp til å komme i gang, kan kontakte oss eller Carbon Limits, så skal dere få veiledning i løpet av høsten. Mens i mellomtida så får dere et lite innblikk i selve modellen her i dag, og forhåpentligvis litt inspirasjon til å komme i gang, sånn at fordelene kan dokumenteres, anleggene optimeres og produktene sertifiseres. Så med det så gir jeg ordet til Stephanie Saunders fra Carbon Limits, som har ledet arbeidet med utviklingen av selve normen. Ja, takk, takk Cecilia. Så juni var lansering, etterpå var det sommer, nå er det implementeringstid. Så jeg skal gå gjennom normen. Hva er normen? Normen er en modell som beregner den klimanytte av biogass i å sammenhenge det med fossil drivstoff. Den beregningen er basert på mange innganger fra den bruker, selvfølgelig, hvor mange råstoff er brukt, hva det er energi er brukt, men også mange utslippfaktorer. Og vi har prøvd å minimisere den antall innganger for den bruker her. Den metoden, så den modellen er basert på RED II, så det Renewable Energy Directive. Så det betyr at både den systemgrense og den beregningsmetoden er basert på RED II. Og hvorfor det? Det er fordi RED II er akseptert som en metodikk for klimaet. I tillegg til RED II, vi har i tillegg til den UV-modul som er basert på RED II, vi har en tilleggsmodul som beregner andre effekter, spesifikt den substitusjon av mineral-rødsel-effekter. Så den modul er i beta-test, men den retode hovedmodul du kan bruke nå. Hvilken utslipp er inkludert? Litt mer detaljert her. Så her kan du se en verdikjede. Vi har mange verdikjeder i dag av den biogass på toppen, og også den verdikjede for den biorest. Og vi ser hvilken utslippskilde er inkludert i den RED II-systemgrense og i den tilleggsmodul-systemgrense. Det er interessant å merkere at forberedt kjøsselandlering er inkludert i den RED II-systemgrense, som er veldig viktig for utstyrsgjødsel, selvfølgelig. Resultater, hva er det resultater til slutt når du er ferdig med modellen? Du har en beregning av, for en spesifikk verdikjede, hva har din egen utslipp eller utslippreduksjon. Så her er en eksempel med 96% i sammenheng med fossil drivstoff. Det er en av eksempel, det varierer ganske kraftig mellom installasjonen. Og du kan se den, i den svarte bar har den fossil referanse, og alle den små rød og grønn er hver eneste utslippskilde, og til slutt den blå bar, den sum. Det er også interessant at modellen sammenhenger med den RED II default-verdien. Og det er interessant fordi den RED II default-verdien er ganske konservativ, og vi så at i mange situasjoner i Norge den utslipp er mye lavere enn den RED II default-verdien. Så det er også interessant å se på denne punkt her.
nytteverdig, hva er det nytteverdig for den modellen? Jeg skal ikke tilbringe for mye tid her, men noen punkt benchmark over tid for din egen installasjon, men også mellom installasjonen, hvis du vil. Det er en transparent og akseptert metodikk for alle aktører. Den kan brukes for rettbasert sertifisering, så for eksempel Svanmerke eller RSB. Det er også veldig lett å teste hva har den effekt og forskjellige tiltak for å redusere klimautslipp. Så ja, veldig fin modellen. Litt om konklusjon. Den modellen er tilgjengelig nå. Det har allerede vært siden juni. Du kan bare laste ned eller sende med meg en post, og du får det neste minutt. En klar modell, det er gratis, så bare spørre og begynne å bruke det. Hvis du har spørsmål, kom tilbake til oss med spørsmål eller kommentar. Vi er veldig interessert, men ja, nå er det tid for implementering.